Så vann ut av hetten. Sånn. Opp i støvelen. Opp i støvelen. Vi samler den der. Jeg så det svart. Jeg kikker opp. Lopp! Sånn lopp. Hva ja. Noe rødt. En se for Alma. Veldig små bokstaver. Ta på deg dress. Det er denne. Er det dressen? Ja. Oi, det er to dresser. Og så står det noe mer. Ta på deg dress. Hæ? Vask håret i dusjen? Og det nye var at her skulle drama, forming, musikk ha en så stor vekt at den ble borti halvparten av hele studiet. Og det var en forandring fra tidligere. Mange av oss, for eksempel jeg, var skeptisk til å legge om fra den brede, allmenndannende førskolelærerutdanningen til en smalere en, hvor man nemlig da måtte utelukke noe for å få plass til noe annet. Noe av det første jeg tenkte på når vi begynte å planlegge det, det var dette å frigjøre studentene fra å være så opptatt av å gjøre det riktige. Og da veldig tidlig så valgte vi sammen å legge vekt på surrealisme og det å snu verden på hodet. For i den lekenheten som finnes i surrealismen og i det å snu verden på hodet, den frigjør en fra det rett og galt tenkningen. En annen ting som vi også var opptatt av at vi skulle lære studentene, det var å jobbe med kick-off. Skape situasjoner som ga forventninger og lyst til å sette i gang med et arbeid. Og da var det vi lærere som skulle inspirere dem, og hvordan skulle vi inspirere dem best mulig. Ganske tidlig så innførte vi 2 figurer som er Klaus og Klaus, som kom inn gjennom vinduet akkurat under en forelesning, og begynte å måle sko, og begynte å stille opp alle studentene i stramgevakt, og drev og hadde et oppdrag om å forske på, ja, det kunne være lyden i en tomat, på veldig høyt forskningsnivå, til vi til slutt klatra ut gjennom vinduet igjen. Så den kombinasjonen av Reggio sin måte å tenke og overraske barn og skape energi, og så bruke kunsten, våre egne kunstopplevelser, som idé og som inspirasjon for å lage disse kick-off-møtene. Det merket vi jo altså i løpet av det første året, og vi kom til eksamen. Da fikk vi svar på mye mer, tror jeg nok, enn vi hadde tenkt at vi skulle få. Altså de nå i løpet av det første året blitt i stand til å undre seg, altså åpne opp og lure på ting, og hvordan i all verden kan vi gjøre dette for et publikum, og kan de gi det form. Så begge deler var viktige for oss. Så det andre året med innsikt, det målte vi på forskjellige måter ved tydelige forprøver underveis, og også ved en stor avsluttende
evenementsforestilling hvor de skulle være vertskap for hele kullet i førskolelærerutdanningen og lage noe ut fra retningslinjer vi hadde sagt. Da måtte de altså ha innsikt i rommet, de måtte ha innsikt i det å ta imot gjester, de måtte ha innsikt i alle disse virkemidlene vi hadde jobbet med både i musikk, drama og forming. Det tredje studieåret, da var slagordet vårt «Noen ting måste man bare gjøre, lille kavring, annars man inget menneske, man bare en liten lort». Astrid Lindgren fra Brødrene Løvehjerte. Så tredje studieår, det ble da et år med vekt på mot. Og det var mye mot som krevdes. Vi utsatte studentene for å gå ut i verden, ha prosjekter. Virkelig, det røynet hardt på mange. Det så vi. Den siste eksamen, det på et museum. Hvor de skal lage et formidlingsprogram på 45 minutter til en time for en barnegruppe. Og det vi virkelig trener de på der, det å være i interaksjon med barn. Ikke lage en forestilling som de spiller og barna ser på, men å kunne involvere barna i deres opplegg. Det var jo mye frustrasjon underveis også, men det jo en del av det å våge å bli modig. Det også å tåle frustrasjoner. Så disse henger faktisk ganske bra sammen. Det å være en modig førskolelærer, barnehagelærer, det også noe med å frigjøre seg for alle kravene om hva alle andre mener du skal gjøre. For underveis i studiet så var det i perioder jeg var stilte kritiske spørsmål, og stilte spørsmål til hvorfor vi måtte utføre de oppgavene vi gjorde. Monologeksamen vår i drama var jo også en eksamen jeg satte litt spørsmålstegn ved. Hvorfor skal jeg skrive en monolog og framføre den? Hva læringshensikter her? Engleprosjektet som vi måtte gjennom, husker jeg også var litt skeptisk til, men det ga jo mye glede i det endelige resultatet når vi var ferdig. Nå når jeg sitter og jobber, og jeg ute i yrket, så tenker jeg at jeg takknemlig fordi at jeg har lært å stole på meg selv og min kompetanse. Jeg visste ikke at det var det vi holdt på med. Utifra mitt ståsted så vokste man veldig på den kunstfaglige utdannelsen man fikk. Det var stor forskjell fra når man begynte som usikker og knapt turte å åpne munnen, til å faktisk tørre å stå på en scene og være i fokus. Når man føler seg fri til å komfortabel nok til å tørre å prøve ut ting, så kommer man helt andre steder enn hvis man redd og litt låst på slik det og slik kan det være.
hele linjen, når det ble opprettet, så satt vi sammen og lagde planer fordi at vi ønsket å samarbeide og være tverrfaglige. Men vi mente også at for å være tverrfaglig så må du være god enfaglig. Altså du må kjenne fagets egenart for å kunne bruke det inn mot andre fag. Og det klart at disse grunnleggende ferdighetene og den grunnleggende faglige opplæringen viktig. Det er mer altså måten vi gjør det på som annerledes. De erfaringene jeg hadde fra tverrfaglig arbeid før, det var litt sånn både og, fordi jeg følte det var vanskelig å integrere det. Jeg følte kanskje at de andre fagene tok litt over, at vi bare satte på musikken. Litt sånn, vi må ha noe musikken, vi tar en sang her, eller vi spiller litt på xylofon der, eller litt sånn. Så det ble en utfordring. Men jeg opplevde at det ble en veldig positiv utfordring. Vi lekte oss på en måte sammen og fant nye innfallsvinkler. Det er jo ikke tverrfaglig for enhver pris, men det handler jo om at vi ser at dette her har betydning for profesjon. At de skal ut i en utdanning som kanskje krever det, eller i hvert fall at en ser at en vil ha nytte av det. Og da er det jo dette med at når vi da har, altså når vi føler at dette her som vi gjør går opp i en litt sånn større enhet, og vi blir sånn ekstra glade når vi ser ting, og så tenker jeg at dette har jeg aldri fått til med bare mitt fag. Jeg hadde aldri klart å få løfta de sånn på den måten hvis dette hadde bare vært for meg, for eksempel. Romstilstå, rakte baby, entjø, rinskermjø, rakte baby, rakte petse. Fums, bavatetse, rakte baby, rinskermjø, bagif, kevie, Det jeg fant ut det var også det at jeg opplevde at fagene drama og forming hjalp meg til å løse opp disse bindingene jeg hadde i forhold til min egen kreativitet. Musikk blir mer lekent, og den lekenheten tror jeg er veldig viktig at disse studentene vi slipper ut i barnehagen har med seg. Altså, kunstfag og lek er så tett knyttet sammen, tenker jeg, at det er vanskelig å skille de, og de har det lystbetonte ved seg, men ikke på en sånn måte at det her er enkelt eller helt at det bare skjer av seg selv. Det krever at vedkommende, de voksne som er i barnehagen, at de har en kompetanse innenfor området som gjør at de ser verdien av det barna lager og gjør, og kan gi tilbakemelding, stille de rette spørsmålene, se hva det egentlig handler om. Det handler om en livstrang, en trang til å realisere seg selv i sammenheng med andre. Vi utvikler gjennom de estetiske læringsprosessene, så tenker jeg at vi utvikler både oss selv, og vi bidrar også til en utvikling av verden. Sånn som jeg ser det, så er de estetiske læringsprosessene, de er livsviktige. Det er så mange aspekter inne i fagene som jeg tenker er sentrale, som går både på individuelle og på det sosiale og det kulturelle. Vi kan ofte havne i felle at vi blir for instrumentelle i argumentasjonen av kunstfag, og si at ja, kunstfag det er jo godt for alt mulig annet enn kunstfaget i seg selv. For barna er den største verdien av kunstfagene her og nå. Altså kunnskapen og læringen som barnet møter i barnehagen, det må være nesten et sånt overflødighetshorn, der det er så mye at man får lov til å uttrykke seg på alle kanaler.
For det trenger barn. Og for at barn skal få det, så må de møte voksne som har den kunnskapen, og som forstår hvor viktig det Å være pedagog, det er ikke et teknisk yrke. Det er et ekte og menneskelig yrke. Og da er kunstfagene kjempeviktig. Det er faktisk livsviktige, mener jeg. Vi har en datter på 5 år som går i barnehage, der 2 ansatte har kunstfaglig bakgrunn. Over en tid har de vært sykemeldt, og det har gitt oss en opplevelse av at det har fått en negativ konsekvens for vår datters problemløsning hjemme. Så kunstfagene mener vi er veldig viktig for at man skal kunne få de perspektivene man trenger for å løse hverdagen på en fornuftig måte. Mitt ønske for drømmepedagogen da, har en solid forankring i pedagogikken. Kan pedagogikk, alle utviklingsfasene, men han skal være like solid forankret i kunstfagene fordi at dette henger sammen. En annen kunstner som har inspirert oss er jo Kurt Johannessen, performance-kunstner. Vi har liksom sett gjentatte ganger at han er en kunstner som appellerer veldig til barn. Han har dette surrealistiske med seg med å snu verden på hodet. Og så har han det der barnlige som gjør at unger føler en veldig sånn tilknytning til han. Gå inn i skogen, grav et høl og skrik ned i det. Tett hullet igjen. Kanskje det skjer noe? Kanskje det skjer noe da? Til så har han noen bøker som vi kaller for øvinger, eller han kaller for øvinger selvfølgelig. Og det er masse små øvinger som du skal gjøre. Øvinger for å holde deg i det der kreative skapet. Det er ikke det han sier, men det er det vi tenker at det kanskje handler om. Og vi ser jo også at noen studenter faktisk har tatt med seg dette her og jobber videre med, inspirert til å jobbe videre med disse øvingene ute i barnehagen. Etter hvert som vi gjorde disse øvingene, og de fikk de små lappene med alle de oppdragene, så begynte barna å lage egne øvinger. Og da var det en gutt som sa, tenk å dusje med dress. Er du våt på beina også? Ja.